Hallo, der jeg akkurat kom hjem fra Trondheim. Det var ganske artig å være der. Vi shoppet en del. Og ja, jeg bare tenkte å vise dere hva jeg shoppet. Først var jeg på sjokoladebutikken. Der kjøpte jeg 5 Sondre karameller, men jeg spiste 2. Og det kostet 4 per stykk, så jeg brukte 20 kroner der. Så var jeg på Gina Tricot. Der kjøpte jeg hvordan her? Eyeshadow brush, som jeg skal bruke til blendingkost. Den kostet 30 kroner. Så kjøpte jeg maskaren her. Hvordan ser det sånn ut? Den kostet 50 kroner. Så var jeg på Big Bok. Der kjøpte jeg meg toppen. Den var på vrangene, men... Der kjøpte jeg den toppen her. Den kostet 100 kroner. Det står Bright, Fabulous and Broken. Den er i størrelsesmål. Ja. Så var jeg på Weekday. Det er en ganske populær butikk der. Og der kjøpte jeg noe her. Skal den her. Den er sånn flisaktig ned. Og så på armen står det Do your best. And don't worry. Så står det Weekday her da. Og den kostet egentlig 300, men den var på halv pris, så den kostet 150 og er ekstra smål. Så var jeg på The Body Shop. Det kjøpte jeg nå her. Den er liten. Er en annen krem, men den er en annen lukt. Eller, ja. Den er jordbær. Det kostet 69 kroner for en sånn liten en. Det lukte sykt godt. Og så det siste jeg kjøpte meg, var det en sånn her. Ja. Det var egentlig det jeg kjøpte meg. Ellers så var vi på, og så kjøpte jeg meg Starbucks da. Så ja. Men jeg håper dere likte videoen, og hvis det ikke kommer en... video før julaften, så vil jeg bare ønske alle sammen en god jul.